Det er hektisk på akuttmottaket. Fire studenter skal samarbeide om en alvorlig syk pasient som nettopp har kommet inn med høy feber og dårlig allmenntilstand. Saturasjon 89, blodtrykk 95 over 53. Ja. Du kan tro at jeg skal kontakte legen. Universitetet i Tromsø er ledende i landet på tverrprofesjonell samarbeidslæring. Her får studentene trening i å samarbeide til det beste for pasienten. Er du med oss? Nå er vi i akuttmottaket og har akkurat fått inn en dame fra Finnsnes på 70 år som har gått og hanglet litt i noen dager, og de tror hun har en lungebetennelse. Anna, er du våken? Du fryser veldig. Ja. Etter kort tid så blir hun ganske mye verre. Det er jo vår verste skrekk. Hun blir mindre kontaktbar, blodtrykket synker, pulsen går opp. Og hun har vanskelig for å puste, så vi skjønner jo at det er alvor. Sigrid tar puls og SpO2. Ja. Nytt blodtrykk, Lisa. Respirasjonsfrekvens. Ja. Å jobbe sammen i team krever god kommunikasjon. Derfor er det et mål at alle helsefagstudenter ved UiT skal jobbe sammen om en pasientsituasjon før de går ut i yrkeslivet. Kommunikasjon er alfa og omega. I en sånn akutt situasjon så er du nødt til å vite hva du skal gjøre. Det står om liv, og hvis alle går rundt og vimser og gjør ting om igjen, for eksempel, så går tida, og det vil ta alt for lang tid. Så å ha en teamleder som kan sette sykepleiere, annen lege, altså sette i gang folk med ulike oppgaver, det er superviktig. Og nå får du antibiotika. Hun kom inn fordi man trodde hun hadde en lungebetennelse. Og så viser det seg at hun i hvert fall har en blærekatarr, en urinveisinfeksjon. Og når det sprer seg til blodet, så får hun en blodforgiftning, som det heter på godt norsk. En sepsis, og det er vel en av de verste tenkelige tilstandene for en nyutdannet sykepleier eller lege. Da handler det om liv og minuttene teller. Rett etter øvelsen reflekterer gruppa sammen med veileder over situasjonen de nettopp har stått i. Når første debriefing er over, får studentene møte samme situasjon en gang til. Selv om det bare er en øvelse, er situasjonen svært realistisk, og studentene får oppleve hvordan det er å arbeide under press. Jeg er veldig stresset. Jeg kjenner at nå etter fire sånne her øvelser er helt kokt. Det var kjempestresset, og man lever seg skikkelig inn i situasjonen. Man glemmer jo helt at det er en øvingssituasjon. Det var veldig ekte med et ordentlig menneske som pasient, og blir så revet med og kjenner at adrenalinet pumper litt, og du får litt høy puls selv. Anja, Sigrid, Camilla og Lisa samarbeider bra, og Anna fra Finnsnes overlever den alvorlige situasjonen.